Tirsdag 24. mars kom sjokkmeldingen til de ansatte på videoavdelingen hos Scanbox Entertainment Norway AS. Hele avdelingen blir lagt ned fra sommeren 2009. All videodistribusjon skal overtas av Paramount, Home Entertainment Norway ANS. Kun filmavdelingen i Scanbox vil bestå, med tre ansatte. Da Release TV stakk innom før helga, traff vi kun en av de ansatte på videoavdelingen. Resten var bort. Folk syntes det var dårlige nyheter. Trist. Det var jo ikke noe som folk hadde tenkt skulle skje. Det var så sagt trist å motta en nyhet på den måten og ikke kunne jobbe sammen med folkene som de jobbet med i lang tid. Er det noe håp om at dere får jobb hos Paramount? Det blir rene spekulasjoner. Det vet jeg ikke. Hva skjer med utgivelsene videre da? Nå så gir vi ut til og med juni i første omgang. Og så vil vi informere om hva som skjer med juli og augusttitlene etterpå. Det er litt sånn usikkert om hvordan det gjøres. Det er fredag ettermiddag, og det er kun du som er på kontoret. Jeg har noen hår. Hvor er de alle andre? Jim, han er i USA. Ingunn er på møte i Danmark. Og de andre har tatt det litt tidlig helg for å unngå verste trafikken. Hvordan er ståpåviljen etter den beskjeden om at dere alle mister jobben? Ståpåviljen er som før den, 100%. Den norske avdelingen av Scanbox har eksistert siden 1. juli 1993, da under navnet Filmco. Først i 1997 ble navnet endret til Scanbox. Det var for snart 29 år siden at den danske ingeniøren Anders P. Jensen startet selskapet AB Collection, som senere ble til Scanbox. Opp gjennom årene har det vært flere eiere og mange rykter om konkurser og fusjoner.